Yes, we need 10 more minutes. And don't look now. It needs 10 minutes more, and after when it's finished, it needs to rest for 15 minutes. Not me, but ikke meg, men let's not dali mi več osjeć te miris hrane. Yes. Okay. Det poteter, løk, hvitløk, grillet paprika. Krompir, beolog, paprika. Og så det tomatsaus og olivenolje. Saus av paradisa i maslenolje. Jeg har ikke sittet, jeg skal Ne, žena mu je.